jag kommer att gå från vänster. Pass på Jörgen, pass på, pass på. Station is too exposed. Jag kör upp den, håll på. Flytta! Flytta! Vad är det som sker? Nej! Flint, kan du finna med... Sklöjtern. Om du står där så kan du dra liksom flint... Se på taket nu, ja? Ja, jag har lagat en pipa! Väldigt bra. Det är väldigt bra, Brogge. Nå, jag är stor förnöjd. Jag liker piper. Och piker. Nej, det finner vi väl ut förr eller siden. Hörs det som du skrek? Ja, det hörs det som en skrik. Det är egentligen en bra forward bass att ha mot sumpen. Mm. Men inte så bra, för du har sett av med båt varje gång. Oh my god! Kom igen. Ja. Troll! Åh nej! Rätt från vår film! Spring! Åh nej! Åh nej! Den kommer! Ska vi på båten? Ska vi på båten eller vad gör vi? Nej! Båten är stuck! Jeg liker hvordan vi bare flyttet inn i hans nabolag, bare begynte å bygge et hus og felle ned trærne hans. Skyt vi han! Vi er basically han er basically Native American, og vi har holdt på å si en Cristiano Ronaldo. Det er ikke helt Espen, fortell en historie. Det var en gang jeg var på båt for 5 minutter siden, og kjørte gjennom trangeste elva noensinne. Det er en drit historie. Har den slutt? Jeg har den slutt. Jeg klarte det. Espen? Joppy! Fan! Det er jo piss og all! Det er jo masse damage. Stikk. Kan du bare ta noe på meg? Det er noen prøves absolutt alle sånne. Åh, jeg gjorde det bra, Oi, shit! He's gonna smash you! Oh my lord! Hvem skulle tro at slagstredet han, Jørgen, var så grotesk? Nei, jeg har ikke tid akkurat nå. Nei, vel ikke da. Oi, shit! What? Ah, det legger! Not now! Yes! Yeah! Nei! Caring too much, man! Det var... Hva? Vi trenger en ny steinkist da. Ja, bra igjen. Jeg brukte en flintkist da. Bra, ikke? Er du støkk? Støkk på? Ja. Kan du mene vannet? Andreas, han bærer på han, Jørgen. Åja. Åja, hva den skal vi ha? Jeg husker. Hva er det du brukte? Hva faen har vi? Hvorfor drukte dere meg? Cauldron, hvor cauldron var det? Rett utenfor. Kanskje den her? Hallo? Og så ødela du bålet. Åh, cauldron i fette re... Jeg gikk i den, jeg tror ikke... Gi meg wood, jeg kan ikke bygge en ny... Man ødelegger noe som bare går inn. Oh, lovely. Så du får punger igjen. Fate, ja. Du har en level 4 fiske i inventory, bro, så klart den veier mye. Fate fisker til fate person. Ja. Fate fater og fatest. Alt i samme person. Fæven. 3 for the price of 1. Ja. Ja, det var bare godt. Stakar. Skulle du ha en burger som trøste på en kjøring? Hva er det som skjer? Her står døra åpen, ja. What the fuck? Lukas, hva er det som kan du gjøre? Brage, Ice-Net. Ice-Net. For å skifte siden med en gang for å få han til. Han Brage går i veggen. Å nei. Han kan ikke interakte med noe. I don't think he's all there in his mind. Han kan ikke interakte med kista lenger, fordi Brage åpner opp og så legger han ut.
Hæ? In Norwegian, please? Da, du vet at jeg kommer ikke til å skaffe deg noe fucking troll leather. Jo, det blir du. Brage kan gjerne gjøre det. Jeg blir bare å blackliste deg fra serveren hvis du ikke gjør det. Jeg kjører med å vente til det blir storm. Det blir jo ikke å hjelpe. Nei, vi skulle ikke sove bort natta, gutta. Stormen hadde jo ikke hjulpet. Vi må masse bøllekopp. Oi! Oh my god! Hvorfor svingte den unna båten? Assassinasjonsattempel. Du holdt på å få meg kappe båten i to. Jeg det funker, det funker! Kom an, funker! Opp, ombord, ombord, nå! Opp, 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 opp! Oh my god, jeg kan ikke klippe det der, Andreas. Det er sånn som en skybox. Det er amazing. Bra, bra spill. Ja, yeah. Og man kan se... Ugarosil. Faen. Er veldig kult. Stygg drosil. Han ser effort. Okej! Adå! Ja. Til skeletons, Lukas. Nei, til skeletons. Til angriper, Johannes. Ja, vi dreper ham på dag 40 også, det er ganske chill. Åh! Hvorfor dette er vanskeligere enn det var før? Det er ikke det. Dude, vi sleit ikke så her mye siste gang. Rull chillet. Bro, nå var det så fette mange brutes. Han er død. Let's go. Vi tok av han. Det gikk bra. Yeah. Oh lord. Får vi et trophy? Ja, det gjør vi. Ja. Yeah. Men, har Lucas døva. Så ruller du bare. Vi har sett noob. Hvor vi bygger huset? Plains! Jeg vet ikke. Hvor? Her med meg. Jeg fikk på den, au! Jeg kommer til å dø, jeg kommer til å dø, jeg er fluen! Jørgen, jeg håper, jeg tror ikke du innser hvor farlig Plains er. Fuck! Åh, der er den! Skyt han, han er one hit med bue. Ja, men jeg har ingen stamme nå. Han kommer til å drepe meg, er det hva? Jeg hørte bare, leeeh! Det er så kjipt at jeg må lage 10 nails av gangen, dude. Ah, brø. Lol, hun gråt. Jeg gjør det. Vi må stoppe hver vår scene. Du må redde nå den gulleroten nærmest deg. Er klar. Ja. What the fuck? I'm lotioning up my shit, I'm having a stroke. I'm shitting my dick. Prøvde glidemiddel på driten min, har et slag. Du vet det er bra hvis jeg får et lite giggle ut av han, Lukas. Lite giggle. Kommer det der? Jeg kjøpte det fisk. Skjøt anime giggle. Jørgen. Du får ikke. I'm doing my homework. Jeg tror jeg vil si en homework! Oh my god. Jeg skulle ikke vært inn karten, inn i huset der inne, dummi. Ja, fuck you, hva faen du er med karten der inne? Get the fuck out of here! Oh, oh shit! Seed carrots. Hvorfor ligger den bare her? Blant T-wood? Fordi at han Lukas var her sist, og han Lukas er så... Det var ikke meg. Hjerne skadet. Lukas, hold kjeft, du! Hjerne død, søv. Get the fuck up. Hjerne død, søv. What the fuck? Han Lukas fløy, så... Pepperkake! Spiste mer pepperkake, man. Spiste mer pepperkake, man. Pepperkake, Nei, men legg den. Kom og legg dere! Andre 3000. Ludicrous. GM. Hvorfor er du så fette treg, Lukas? Future. Oh my god. Men når skal man ta på frost resistance? Når du får, you are freezing. Ok. En woofer. I know. Du må ikke melee en ulv! Er du fang? Jeg må ikke! Bare slå av! Ok, hopp. Bro, fem styk som står og pepper det, din jævla kulv! En kulv! En kulv! Hørte jeg? Ulf? Oi, den kommer. Ulf bak oss. En ulf bak oss. Oi, faen! Åh, shit! Au! Du har så fette dårlig gear, hva helvete. Hvis dere ser en golem, gå andre veien. Du kan ikke drepe dem. Jo, vi kan drepe dem med pickaxes. De er veldig vulnerable til pickaxes. Du har ikke sett en golem. Jeg har sett golems. Du kan få lov å prøve å melee en golem alene, så skal du se. Nei. Jeg sa vi kan. Jeg sa ikke vi burde. Det er fullt mulig å pickaxe. Apropos. Speaking of the devil. Jeg tror jeg fant en golem. Her oppe på fjellet, her til venstre. Ok, vel, da snur vi og går til høyre, gutta. Ja, Espen. Hva?
Nei, ingenting. Ja, det er golem. Jeg skjønte det. Han så det. Rap, han så det. Men hvordan skal Lucas komme seg opp hit uten Frost Resistance? Han må gå tilbake til liket sitt og plukke opp Frost Resistance. Ja, men... ja, vi må sånn constantly springe nå, fordi vi har han der etter oss. Det er ganske rask. Skrager, du er død hvis han treffer deg igjen. Ja, jeg var ikke klar over hvor nærme han var. Nei, men ikke så for meg det er rask. Spring ikke, de jogger bare. Ulv! Oi, hæ? Jeg sprang rett forbi han, jeg så han ikke. Ja, han sprang etter deg først. Ja. Golemen kommer! Alright, goodbye. Hold up. Oh. Holy moly. Let's go! Faen, hva er det? Brage! Oh lord! Vi må ned igjen, tror jeg. Ja. Hvorfor det? Hvordan har vi vært, Lukas? Har du... Oh lord! Nei, han stopper jo. Der da. Ja, men fy faen! Drep han! Fø! Åh, kom igjen, Gollum! Hey, oh lord, hold på dette ned fjellet! Det hjelper ikke noe særlig at jeg legger. Hvor er dere? Her. Nei, ah, det er tre ulver her. What the fuck? Det er tre ulver her. Ja, what I say. Det er vanskeligere på natta. En stjerne! En stjerne! Fuckies. See you later, guys. Ingen streamer. Nei. Nei, da! Nei, så du har vært killiv! Spring! Nei, fuck! Holy shit! Spring. Åh, asj, det er ingen stamina. Spring! Åh, oh, shit! Han har ketchup! Han har ketchup! Nei, det var... Jeg kunne ikke fucking blokke han! Jeg kunne ikke parrye han! What the fuck? Bare vent til vi kommer til Mistlands. You're gonna retract that statement. Helt fyr. Båtene. Andreas, bruk dette klippet til når vi blir drept i Mistlands av svære helikopter.